Her har vi en funksjon, og det jeg tenkte vi skulle gjøre i den videoen her, det er å finne nullpunktet til den funksjonen, eller nullpunktene. Og så skal vi finne definisjonsmengden. Så vi starter med nullpunktene, og nullpunktet finner vi jo når f av x er lik 0. Så da tar vi å skrive om f av x som det vi vet den er, det er jo den funksjonen her. Så det gir oss x ganger rota av 4 minus 2x lik 0. Herfra kan vi bruke det som kalles produktregelen, som sier at hvis et produkt av flere faktorer er lik 0, så må minst én av de faktorene være lik 0. Så for eksempel hvis du har a ganger b er lik 0, så betyr det at enten så er a lik 0, eller så er b lik 0. Og det kan vi gjøre her, det vil si at x-en her er a-en vår, og rota av 4 minus 2x, det blir b. Så her har vi to ligninger vi kan få ut av den her. Enten så er x lik 0, eller så er rota av 4 minus 2x lik 0. Og her har vi jo allerede funnet det ene nullpunktet, og vi ser jo at hvis x er lik 0, så får vi jo 0 gange det tullet her. Og da blir jo selvfølgelig hele greia 0, for hvis du ganger det her med 0, så får du jo bare 0. Så x er lik 0, det er helt klart en løsning. En annen løsning er hvis rota av 4 minus 2x er lik 0. Og hvordan løser vi det? Jo, vi opphøyer begge sidene i 2, sånn at vi får blitt kvitt det her rottegnet. Så vi opphøyer i 2 her, og 2 der. Kanskje det er litt rart å si opphøye i 2, vi opphøyer i andre. I hvert fall så blir vi da kvitt rottegnet, og står igjen med 4 minus 2x er lik 0 i andre, som fremdeles er 0. Herfra kan vi løse det på vanlig måte. Vi kaster over 4-eren, så vi trekker fra 4 på begge sider. Og minus 2x er lik minus 4. Så kan vi gange med minus 1 på begge sider, bare så du blir kvitt minustegnene. Så 2x lik 4. Og så kan vi dele på 2 på begge sidene, så har vi isolert x. Da har vi x er lik 2. Så her er det andre nullpunktet. Nå skal vi se hva som skjer hvis vi setter inn 0 eller 2 i den formelen her, eller funksjonen. Det har vi allerede drøfta. Hvis x er lik 0, så får vi jo 0 gange det her, som selvfølgelig blir 0. Og hva skjer hvis vi har f av 2, som er det andre nullpunktet vi regner oss fram til? Da får vi 2 gange 4 minus 2 ganger 2. Det blir da 2 gange rota av 4 minus 2 ganger 2. 2 ganger 2 er 4. Da får vi 4 minus 4. Da har vi 2 gange rota av 0. Altså 2 gange og rota av 0, det er 0. Og 2 ganger 0, det er lik 0. Så f av 2, hvis vi satte inn x er lik 2, så har vi også et nullpunkt. Så da har vi bevist at nullpunkt ved x er lik 0, og x er lik 2. Og så var det det å finne definisjonsmengden. Og det vi må ta høyde for her, er at det er ikke hvilken som helst x som gir oss en gyldig løsning her. For eksempel så har vi et rottegn, og det vi vet, det er at vi ikke kan ta kvadratrota av et negativt tall. Så vi må være sikre på at 4 minus 2x, 4 minus 2x, det må alltid være større enn eller lik 0. For hvis det er mindre enn 0, så får vi kvadratrota av et negativt tall. Fordi alle tall som er mindre enn 0 er jo negativ. Så her må vi løse denne ulikheten. Så vi kan flytte over i 4-eren. Vi trekker fra 4 på begge sider. Så vi får minus 2x mindre enn eller lik minus 4. Så kan vi dele på 2 på begge sider. Eller sorry, vi kan begynne med å gange med minus 1. Så vi ganger med minus 1. Og det vi gjør når vi ganger eller deler på et negativt tall, når vi har en ulikhet, da snur vi ulikhetstegnet. Så da har vi 2x og 4, men vi snur ulikhetstegnet. Så deler vi på 2 på begge sider, og får x mindre enn eller lik 2. Så her er definisjonsmengden vår. Det er alle tall som er mindre enn eller lik 2. Så hva skjer hvis vi setter inn et tall som er større enn 2? For eksempel f av 3. Da får vi jo, ok, funksjonen vår var
x ganger kvadratrota av 4 minus 2x. Så f av 3 blir da 3 ganger kvadratrota av 4 minus 2 ganger 3. Som da blir 3 ganger kvadratrota av 4 minus 6. Som da er 3 ganger kvadratrota av minus 2. Og her har vi dessverre kvadratrota av et negativt tall, som gir oss en ugyldig løsning. Så derfor så vet vi at f av 3, det går faktisk ikke. F av 2 har vi allerede funnet ut. Det blir lik 0, så det er jo en helt gyldig løsning. Men her, siden vi må regne med kvadratrota av et negativt tall, så vet vi at alle tall som vi kan sette inn her, som er større enn 2, det vil gi et negativt tall under rottegnet, og en ugyldig verdi. Så for å skrive det her på intervallform, x er element i intervallet, og vi vet at alle tall som er mindre enn 2 funker, så da har vi minus uendelig og opp til 2. Og her må vi bruke denne klammen, for vi kan faktisk sette inn 2. Det beviste vi her. Det gir en gyldig verdi. Vi slipper å regne med kvadratrota av et negativt tall. Vi får kvadratrota av 0, som er 0. Helt greit å regne med. Så her har vi definisjonsmengden. Så df er lik det her. Håper det hjelper.